Hei, jeg heter Therese, og jeg er leder i Nordfjord Unge Venstre. Det er ikke akkurat lett å få ting til å skje her i kommunen, som for eksempel ungdomsrådet. Visste du at vi har kun 40 000 år til disposisjon? Så hver gang vi skal gjøre noe for ungdommen, så for eksempel da vi arrangerte KJ-camp, eller et prosjekt om ungdom og fraflytting, eller jobber med holdningsskapende arbeid, må vi bruke all tid på å tigge penger fra de samme politikerne som kun gir oss 40 000. Og det får meg til å lure på om politikerne tar oss ungdommen på alvor, eller om de mener det at det er riktig brukt av vår tid, at vi skal sitte med søknader og få avslag på avslag. Er det ikke oss som er fremtiden da? Og er det slik at fremtiden består til å søke alt du må gjennomføre? Oss ønsker en kommune der oss kan få flere muligheter. Oss i Unge Venstre ønsker at ungdomsrådet skal få mer midler. Oss vil at de skal få 150 000 kort år til disposisjon, slik at ungdommen kan bruke tiden sin på å få til ting, i stedet for å fylle ut papirer. Hvis du vil at oss skal ha mer frihet og mer ansvar, må du bli med oss i Unge Venstre.